Bibelen er ingen vanlig bok. Der møter vi en hellig, allmektig Gud og kan bli kjent med hans hjerte fra perm til perm. Der vi blir kjent med et utvalgt folk som skulle vitne om hvem han er i hellighet og i kjærlighet. Og der blir vi kjent med steder store hendelser har skjedd, under og tegn, helbredelser og mirakler, men også konsekvenser av å ikke ville leve etter den gudgitte rammen, med fryktelige katastrofer, krig og nød. Det viktigste av alt når vi leser Bibelen er møtet med Jesus, jøden som vokste opp i Israel, og som vant over synden og døden, og sa, «Jeg kommer tilbake!» Og det finnes ulike briller å lese den hellige skrift med, og alle leser vi med hele vår personlighet, erfaringer, tidligere opplevelser og referanserammer. Og da er det viktig at vi i møte med skriftene har den åndelige dimensjonen med i lesingen. Og her vil Den hellige ånd hjelpe oss. Han er en trygg lesevenn og leseveileder. For vi kan grunne på Guds ord. Vi kan våge å la ordet arbeide i oss, at ordet kan gå dypt som et sverd og dømme hjerte og tanker og råd. Og vi kan undersøke og prøve å finne ut mer, leite og grave etter skjulte skatter og dypere forståelser, uten å miste fotfeste i fundamentet at summen av Guds ord er sannhet. Likevel her på jorden, blir det stykkevis og delt, men en gang, da skal vi forstå fullt ut. Det finnes jo noen ubehagelige partier i Bibelen, steder der vi ikke så lett forstår, og der vi undrer oss på tilsynelatende motsetninger eller for uklare detaljer, der ikke leseren umiddelbart ser budskapet eller meningen. I disse må vi, som i alt annet vi leser i skriften, lese med ydmyke hjerter og Guds frykt. Hele tiden har forsoningsverket, nåden og sannheten som lesebriller, og spørre Guds ånd om lesestøtte. Og du vet, Gud lar seg aldri vippes av pinnen. Uansett spørsmål, synspunkt, meninger eller angrep fra uansett hvem som prøver seg. Men vi har en tendens til å bli vippet av pinnen av kritiske spørsmål, synspunkt, meninger og angrep på vår lesing av ordet og troen den skaper i oss. Og dette er ikke noe nytt. Det er en som fremdeles er ute etter å vippe oss av pinnen, som stadig prøver med det samme spørsmålet. Har Gud virkelig sagt? Selv Jesus fikk dette mot seg da djevel prøvde å vippe han, Guds sønn, av pinnen. Når Guds ord var så sentralt i djevels angrep, så viser det at ordet også vil være sentralt angrepsfelt hos oss. Vi må være på vakt og la Den hellige ånd trene oss i å kjenne igjen Guds stemme i sitt ord. For det er det verket Gud har gjort i våre hjerter som vises i våre reaksjoner når vi blir prøvd. Våre røtter må gå dypt i Guds beste jord, Kristus i oss. Da vippes vi ikke av pinnen, uansett hvilken storm som kommer, uansett hvilken drakt fienden kamuflerer seg i. Når vi gir Jesus herredømme i våre liv, er det han som åpner døren og møter det som prøver å trenge seg inn. Og vi kan glede oss over å få være skjult med Kristus i Gud. Det er stilig! Gud med deg!